Det er veldig mange fordommer og uvitenhet om samene rundt om i landet. Så ofte så får jeg liksom spørsmål, er du same? Kan du være same siden du ikke bor i Nord-Norge? Og da kjente jeg at dette har jeg lyst til. Gjør noe med det og opplyse folk litt. Og vi får jo rese til plasser vi kanskje aldri hadde ført til selv, hvis det ikke hadde vært for veivisordninger da, og se hele Norge. Og jeg elsker jo å prate til folk, så det, jeg synes det er artig da, å stå og ha foredragene. Det synes jeg er veldig, veldig artig. Ja, og mitt navn er Vanja, og jeg står helt til vinster. Og vi er da 2 av 4 samiske veivisere. Vi får møte så utrolig mange flotte mennesker. Og det er jo veldig artig når de stiller spørsmål. For da får de jo lære det de selv vil vette av. Så kan vi joike hele, vi tar bare den korten. Man blir jo stolt av sin egen kultur og identiteten man har. Eller jeg blir i hvert fall det da.